Ah, binde para brilhar, Elsa. Já não brilha nada. Porque nem dá Oh, sa nydlig du blir nå, Arnold! Ja, så skal du få manuset ditt, skjønner du. Tekst med store bokstaver. Ja. Mine damer og herrer, da vi klar for radioopptak av Familien Klubb. Ja, men Ronald, hva det du gjør her hjemme nå? Skulle ikke det være hos babyen du til klokka 10:30? Og fra hvem er det kommet tilbake alt nå? Klokka er ikke mer enn 8:30, jo. Men jeg begynte jo å hikke, du. Hikke? Ja. Hei, det var den. Hørte du det? Hva? Ja, og fra Lansen skulle du hikke av å være barnevokta? Hæ? Har du spist noe, kanskje? Nei, ikke noe annet enn det de satte frem til meg. Hva? Har du satt frem til deg, mener du med det? Jo, mora til babyen. Hun sa at maten til åttestelle, det står klar på kjøkkenbenken. Jeg tror det må ha vært den der gummigreia på melkeflaska som gjorde at jeg begynte å... Hei, sånn, det var det igjen, jo. Hei, sånn. Hei, Ronald, den der maten du spiste, det var jo til babyen, det jo. Du skulle jo ikke det, du, vet du. Ronald? Ja? Babyen, da? Ja. Stakkars lille babyen. Låt den bare ligge der i vogna si, da. Nei, deilig. Jeg la den inn i en bæra på seg, jeg. En hva for noe? Nei, ikke i hvert fall noe i en bærepåse. Ja, hvorfor gjorde du det, Ronald? Det var eneste måten jeg kunne få den med på sykkelen på det, jo. Jøss, Ronald! Jøss, på sykkelen! Du mener ikke at du har tatt med babyen tilbake hit? Jo, ikke det! Men du, har du syklet gatelangs med en liten baby dinglende som styrer i bærepåse? Jeg har ikke vært så sinnet på meg, Eri. Jeg tok ut alle potitene av påsen. Ronald Glum, er nøtten din blitt sprø? Hvilken nøtt da, Eri? Det kan være det samme. Men du, hvor er babyene nå? Henger på hatthylla ute i entréen. Nei! Så Ronald da, går du helt med en eneste gang? Kan vi få henne inn her da, hvor det er litt varmere? Ja, jeg går med en gang, ja. Ja, fint det. Å, herregud, altså, jeg har aldri hørt på maken, jeg. Tenke seg til, altså, det stakkars lille gryn og humpe opp og ned i sånn påstand med potitter. Kan jo få mindrehetsfølelse på livet og sånt nå. Ja, men ta rent med piano, dere. Her har du den, og det er ikke så mye som er drift i påsene engang. Nei, Ronald, altså, gi meg påsene. Ja, vær så god. Å, nammen, takk, og lille gryna en baby, ja. Har den stygge mannen vært slem imot deg? Hva sier du, dere? Å, nammen, herre tusen. Herre tusen, er det ikke nydelig? Å, Ronald. Nå er du ikke helt skjønn, lille nurke. Er det meg du mener, Eri? Hold opp, Ronald. Og hvem er det som er alles lille gullomåse med smilhull på de små runde knia sine? Rolf Wieselrud! Ronald, men hvordan kunne du finne på å gjøre noe sånt da med en sånn bedårende hjerteknuser? Ja, vi må ta den tilbake igjen, altså, det er brennfullt, før foreldrene hans kommer og ser at den er borte. Ronald, hvis vi bare kunne få smuglet den inn før foreldrene hans kom, så behøver jo ingen å få vite noen verdens ting. Du, og en av adressen. Ja, men jeg skrev jo ned adressen på lapp, jo. Og da verden skulle ellers ha husket hvor dette huset var, da. Hvor er lappen? Ligger på piano, vel? Har ikke noe piano i? Nei, men dem har piano, ikke sant? Dem som eier ungen. Ronald, prøv å huske husnummeret da, hvertfall. Vent da. Vent litt. Forresten, er det et eller annet på 20? Hva? Vent da, virker liksom litt kjent. Jo, nå har jeg det. 27. 27? Å, men der har vi det jo, Ronald. Ja. Altså, hvem gate var det? Var det Hakshausen-gater? Å, nei. 27 i Prestruveien. Plutselig så var det der. Det var rart, vet du. Plutselig så kunne jeg se meg selv gå inn døra til Prestruveien 27. Ronald. Ja. Ja, her er det. Ronald. Ja. Det er jo adressen vår, det er jo.